jeg var ikke den lureste gutten i klassen på skolen. Jeg var ikke blant de som fikk best karakter helt til slutt. Men hva brydde vel jeg meg om det? Dessverre så fikk jeg det aldri til. Kjallabais, sa Johannes. Det går opp, det går ned, men hva gjør vel det? Kjallabais, sa Johannes. Så lenge jeg gir meg litt fred. Og alltid så var det jo noen som klagde og maste. Gjør leksene dine, husk den og hold kjeft og god natt. Men hva brydde vel jeg meg om det? Dessverre så fikk jeg det aldri til. Kjallabais, sa Johannes. Det går opp, det går ned, men hva gjør vel det? Kjallabais, sa Johannes. Så lenge det gir meg litt fred. Ja, jeg har mått typer som synes at de har det herligt, fordi de har husbanklån, hager rundt huset og hekk. Men hva bryr nå vel jeg meg om det? Dessverre så får jeg det aldri til. Kjallabais, sa Johannes. Det går opp, det går ned, men hva gjør vel det? Kjallabais, sa Johannes. Så lenge de gir meg litt fred. Om nettene har han sin bopel på benken i parken. Før hadde han hybel, men nå er han kastet på dør. Men hva brydde vel han seg om det? Dessverre så fikk han det aldri til. Kjallabais, sa Johannes. Det går opp, det går ned, men hva gjør vel det? Kjallabais, sa Johannes. Så lenge det gir meg litt fred. Kjallabais, sa Johannes. Det går opp, det går ned, men hva gjør vel det? Kjallabais, sa Johannes. Så lenge det gir